Vi skal nå se noen bilder fra den lille byen Montanches i Extremadura. Den ligger midtveis mellom byene Cáceres i nord og Mérida i sør, og ligger i Cáceres-delen av Extremadura. Dette er plassen midt i Montanches. Her er det av og til en god del liv. Det er et par barer, og de har jo da noen alldeles nydelige ølkrus, som selvfølgelig står i fryseren. Det er iskaldt, og det gjør seg veldig godt i varmen. Akkurat denne dagen var det faktisk ganske varmt, og dermed ikke så veldig mye folk ute på plassen. Det pågår en demonstrasjon, en aksjon mot at Extremadura skal bli lagringsplass for kjernefysisk avfall. Det er jo en aksjon vi kan støtte. Vi har jo tenkt oss en tur opp og se på kirkegården og den fantastiske utsikten. Her passerer vi kirken. Det finnes en annen video. Den ble jo presentert i kaffebloggen i går, som viser litt inni kirken. Den er jo ikke akkurat sånn som den en gang var, denne kirken. Og taget er jo veldig, skal vi si, improvisert. Her ser vi opp på borgen over byen. Og her er inngangen til kirkegården. Ja, det er jo ikke til å unngå at det blir litt vindsus. Det er jo et sted som ligger ganske høyt, og ja, vanligvis er det ikke noe særlig med vind i Extremadura, men hvis det er noen plass der blåser, så er det vel gjerne akkurat på topper, sånn som her på Montanches. Denne byen kalles jo for øvrig Extremaduras balkong. Det er der en annen by også som kalles, en liten by som heter Lobón, som ligger midtveis mellom Mérida og Badajoz. Men dette er altså Montanches, og her er inngangen til kirkegården. Må jo si at de døde har en veldig, veldig fin utsikt. Jeg bare beklager all vindstøyen som er her. Det er dessverre ikke noen ting å gjøre med det.
Der ser dere kirken som jeg snakket om, som taget ikke er helt originalt på. Dere ser gjerne at husene ligger veldig hulter og vulter her i Montanches. Gardenettet de ser jo knappast egnet til noe bilkjøring. Da. Det er bygget et hus der, og så har de lagt en vei rundt det, og så har de bygget et hus til, og så har de lagt vei der også, og så har de bygget... Ja. Det er et skikkelig sånn krogereier, men det er veldig charmerende. Montanches er jo en veldig stille plass da. Og ja, jeg har jo fått noen veldig gode tilbud på leie der tidligere av en bekjent av meg som driver et bilverksted her i Merida. Han har bekjente som bor i Montanches, og de skrøyde av det. Da bor også en engelskmann i Montanches. Han traff meg på plassen som vi så helt i starten. Han har kjøpt en bar. Han er gift med en jente som er født her i Montanches. Og hun var og studerte i England, og der ble de forelsket, og så flyttet de rett og slett til Montanches. Der driver han altså en bar og en minigolfbane. Og hvis du kommer kjørende inn til byen, så ligger det da på, skal man si, nedsiden av veien på venstre side, rett før du kommer inn til byen. Så det er enkelt å finne. Der kan du faktisk snakke engelsk. Vet, spanjoler er jo jamt over ikke noe særlig engelsktalende. Nei, dette er jo da altså bilder fra borgen vi har sett en stund, og det er velverdig et besøk der oppe, for utsikten er veldig, veldig, veldig bra. Eller bildene taler for seg nå. Imagine there's no heaven, nothing to kill.